En sterilisering vil ikke påvirke ereksjon eller sexlyst. Testosteron blir helt uendret, og vi er heller ikke i nærheten av nerver eller blodårer til penis. Sterilisering er jo et inngrep i lokalbedøvelse. Det tar omtrent 20-30 minutter, og man er litt øm noen dager etterpå. Det er sjelden med noen komplikasjoner. De fleste som kommer til oss for sterilisering har tenkt grundig gjennom dette over lang tid, men hvis man likevel ombestemmer seg, så er det mulig å gjøre noe med dette. Ingen prevensjon er 100% sikker, men sterilisering er en av de aller sikreste metodene.